God kveld og velkommen til Søndagsrevyen. Igjen er det gjort opptak av skadde og syke dyr rundt om på norske pelsdyrfarmer. Det skjer ett år etter forrige oppvask. Ja, i fjor lovet pelsdyrbransjen å rydde opp i kritikkverdige forhold. Nå sier bransjen at det føres et korstog mot dem. Og vi gjør oppmerksom på at det er bilder av skadde dyr i denne reportasjen som noen vil synes det er vondt å se på. Det er tida da de fleste har gått til sengs. En stad i Rogaland gjør tre dyrevernere seg klare til nattarbeid. Ingen sier noe. Dette har de gjort mange ganger før. I det skjulte har flere organisasjoner besøkt nærmere 40 pelsdyrfarmer i 2010, et år etter at landbruksministeren ga løfte om å rydde opp i bransjen. Hvor mange besøk har du vært på? Det begynner å bli en del. Kanskje mellom 25 og 30 farmer. Og det er det samme stort sett overalt. Er det problematisk for deg å ulovlig ta det inn på en annen persons eiendom? Jeg anser det ikke som ulovlig, jeg anser det egentlig som en plikt å avdekke hvilke forhold som finnes på norske pelsfarmer. Medan vi står på utsiden av eiendommen, går dyrevernerne inn. Nå er jeg på plass, og alt ser bra ut. Etter kort tid finner de det de leter etter. Se halen på den her. Se halen på den. Bildedokumentasjonen fra denne farmen gjør det mulig å etterprøve lovverket, som sier at pelsdyr skal ha tilsyn og stell minst en gang i døgnet. Dyr som ikke aksepterer hverandre skal holdes adskilt. Dyr som er syke skal få hyppigere tilsyn, og så ofte som nødsynt. Jeg har aldri sett en sånn mink før. Lovverket sier også at dyr har egenverdi, uavhengig av nytteverdien for mennesket. Dette var besøk nummer 39 i år. 38 andre er allerede utført. Av landets omlag 350 pelsdyrgårder besøkte aktivistene altså 39, fordelt over store deler av landet. Det er over 800 større og mindre videoklipp. I tillegg til å ha filmet et besøk, har Dagsrevyen også sett gjennom mange timer med opptak. Alt har dato og klokkeslett for besøkene. Vi tok med noe av bildematerialet vi har fått til Norges veterinærhøyskole for å få en faglig vurdering. Den her har åpenbart en eller annen form for neurologisk lidelse. Den har rykninger og skjelvinger. Ja. Jeg vet ikke om man har vurdert noen B-vitaminmangel her. Men det er åpenbart at den viser en type atferd som også indikerer at den ikke er frisk. Ja, jeg tror at det der er mer langvarig enn hvis vi ser jo ikke øyet i det hele tatt, da. Når halen bites av, så er det sånn at den knokkelen som sitter i midten, den vil jo nesten alltid stikke fram. Det er klart at det blir en betydelig kronisk smerte. Der, der ser vi det. Og det er klart at den bør jo slippe å gå i den gruppen der i det hele tatt. Det er veldig fristende for disse valpene, det smaker jo blod. Og de gnager på den. Oi, oi, oi. Det er sikkert svært smertefullt. Det er det dyret lider. Han er pelsdyrnæringens øverste mann i Norge. I går fikk han se noen av bildene. Jeg er ikke stolt av når dyr lider. Men jeg er sikker på at de norske oppdretterne steller dyrene sine veldig godt. En skal være klar over at dette her er et korstog. Jeg oppfatter som et korstog mot norsk pelsdyrnæring. Det er en liten del av det norske folket som gjør kriminelle handlinger mot oss. De bryter seg inn på natta, tar med seg media og skremmer dyra. I Rogaland har dyrevernerne filmet det de skal. Nå er det tid for å gå gjennom bildematerialet. Hvor er det å se sånne bilder? Jeg kan ikke forstå at det kan gå forbi det her.
hver dag. Altså, de må jo se det, liksom. Og nei, jeg kan ikke forstå det. Bonden som eier farmen viser til bransjeorganisasjonen og vil ikke uttale seg til Dagsrevyen. Dyrevernerne sier de når som helst er klare til å dra ut igjen for å ta nye biletter. Ja, Lars Peder Brekk, hva synes du om disse bildene? Nei, det her er jo bare trist. Det er ikke særlig bra å se dyr som lider på det viset her, og det er ikke akseptabelt at vi har en slik situasjon. Strenge ord fra deg altså, men spørsmålet er, Brekk, om det hjelper? Fordi nå skal vi se hva du sa i august i fjor. Jeg var opptatt av å gjøre det klinkende klart for pelsdyroppdretterne at de ikke kan fortsette slik. Da står det, de har kniven på strupen. Hvis de ikke greier å rydde opp, så står den politiske støtten til næringen for fall. 14 måneder siden så sa du altså at de har kniven på strupen hvis ikke de rydder opp. Dette vi har sett nå kan vel ikke bety at de har ryddet opp? Nei. Hvor setter du kniven da? For det første så har jeg lyst til å si at dette er ikke bra nok. Det skal være bedre. Det er slik at jeg har hatt inntrykk av at næringen har jobbet veldig målrettet med å bedre situasjonen. Men fortsatt er det slik at enkelte produsenter ikke greier å følge lover og regler. Og det kan vi ikke akseptere. Så det er ikke ryddet opp? Nei, gjør du da? Vi ser jo at det ikke er ryddet opp. Holder du fortsatt hånda over næringen, eller må vi si nok er nok? Vi kan ikke støtte en næring som putter rovdyr i nettingbur. Det vi gjør er at vi strammer opp regelverket. Mattilsynet jobber med et nytt forskriftsverk. Det skal bli strengere for oppdretterne. Vi har flere tilsyn for å følge med situasjonen. Vi jobber altså over et bredt spekter av områder for å få kontroll med næringen. Men med tilsyn, likevel med tilsyn, så eksisterer dette fortsatt i dag. Hvordan kan da tilsyn hjelpe? Mattilsynet har øket antallet tilsyn betydelig. Og likevel fortsetter dette. De har også gjennomført tiltak, alt fra avliving til mildere tiltak. Det er ingen oppdrettere som så langt har vært fratatt anledningen til å holde dyr. Og det er på besøk som man varsler på forhånd, Brekk, og der likevel så finner man, så det har du fortalt meg, at finner man 15-20% alvorlige forhold med besøk man har ringt på forhånd. Ja, altså det er både ringt på forhånd og ikke varslet i slike tilsynsbesøk. Men poenget mitt er bare det at vi skal fortsatt ha et stort omfang av tilsyn, og vi skal få ned omfanget av brudd på regelverket. Så du vil ikke trekke støtten slik du sa i august i fjor? Jo, vi vil vurdere det, men samtidig er det jo slik at vi kan ikke skjære all over en kam. Vi har ingen tradisjon for kollektiv avstraffelse i Norge. Vi skal ha møter med pelsdyrslaget, vi jobber med mattilsynet, og vi jobber for å få en bedre situasjon. Og du møter pelsdyrfolkene i morgen, vet vi. Vi får se hvordan dette går. Takk skal du ha.